her. Det var hyggelig å se så mange her i dag. Vi har jo værgudene med oss. På vegne av arrangementskomiteen ønsker jeg samtidig hjertelig velkommen til dagens store begivenhet, nemlig avdykkingen. Og i den forbindelse så har vi laget et fint program. Og vi starter først med 0. klasse som skal synge for oss. Nå skal representanter fra klasse 6A fremføre et dikt til Borghammer. Vær så god. I 19. liv ble han født. Da bodde han på Storhaug. Da bor han her på kampen. Han har jobbet som en journalist. Og nå har han blitt en pensjonist. Den nye statuen er ferdig nå. Bak skolen skal den stå. Den er stor og fin. Den er din og min. Den blir nok alle sammen fin. Den tåler all slags vær og vind. For bestemor og barnebarn, det er heller alltid sammen. Det kan ikke skiljes når den ene forsvinner. Han har skrevet mange bøker om den beste byen vår. Om gamle Stavanger og alt som er her nå. Han har skrevet mye mer enn det vi kan forstå. Borghammer, Borghammer, tenker på alle små som leker må. De kan ri på lenden test. Du skal jo være vår store gjest. Det skal bli en kjempefest. Grunnen til at vi er samlet nå, er at vi har en veldig grei og snill nabo. Gottfred Borghammer, vær så god. I gamle dager så sa de, når de skulle begynne en tale, så sa de, mine damer og herrer, eller ærede forsamling. Men jeg synes det passer så dårlig å si mine damer og herrer til alle dere som sitter her. For dere er ikke enda damer og herrer i vanlig forstand. Men det er kanskje noen som spiller rollen som damer og herrer, muligens. Før, jeg husker, jeg var aldri med på noen avduking av noen skulptur i min barndom. Men det var noe vi var en gang med på, som jeg husker. Det var en stabeladøvning. Og jeg har fått det for meg i dag. Det er nesten som en stabeladøvning i dag. Langt inn i den andre bydelen var det en sånn slipp som de lagde båter i. Stavanger, må du hjelpe meg? Hva heter det? Stavanger, hva heter det?
søveri og dokk, ja. Og dokk var nok så viktig. Og det var, jeg husker en gang vi fikk fri, for de skulle la en båt, en stor båt, som de hadde bygd der inne, gå av stabelen. Og nå får vi, når vi ikke har noen sånn stabel av løg, på den måten som vi gjorde, så var vi til stede på, så får vi ta en annen løg av en skulptur. Det kalles for å avduke. Av og til kan man si feil og si avsløre, men det er feil. Det er avduke. Jeg skal ikke holde noen tale her, jeg skal bare lese et lite dikt. Jeg takker så skrift jeg kan for det som dere leste opp nå for meg, som naturligvis er litt overdrevet kanskje, men det er gjort av et godt hjerte. Jeg skal svare med et lite dikt igjen, som en innledning. Fra fortid til nåtid er spranget så kort. Det merkes at årene farer for fort. De små som nu sto der ved skolens port, og så på et murhus ufattelig stort, fikk oppleve at de ble eldre selv, og måtte med kunnskapens hus ta farvel. Hvert barn som får vokse, vil utvikle seg og fortsette ferden på livets vei. De selv gjerne ender som mor og far, og før de vet ordet det barnebarn har, blir besteforeldre, lik henne vi nå skal se her på kampen med vesle Guds dår. Han føler seg trygg i sin bestemors hånd. De to har jo knyttet et kjærlighetsbånd. Jeg blir nesten rørt når jeg tenker på det. At vi har hatt en bestemor som har... Nå brød de med oss selv. Og begge skal stå her i dette miljøet. For bronseskulpturer kan slett ikke dø. Hermed blir varaordfører Brit Egås Røen atter en gang anmodet om, med assistanse av representanter for skolens elever, å foreta avdukingen av en original skulptur formet med inspirerte fingre av Gøril Førsund, som selv en gang har vært elev på Kampen skole. Kunstverket skal være en gave til bydelen og den nærliggende skolen. Ja, til hele Stavanger by. Vær så god. Bydelen, nemlig varaordfører Brit Egås Røen. Vær så god.